Hallo, hallo YouTube, og velkommen til episode 10 av Sly 2. I dag skal vi starte med episode 3, som som egentlig bare fortsetter historien fra Raijan, kan du vel si. Så ja, jeg tror vi bare starter den nå, ja. Så skal dere få lov til å se på introfrekvensen uten at jeg snakker i bakgrunnen. The Predator Awakes heter den. Yes, da starter vi. Det ser veldig badass ut når de gjør seg klare sånn her, altså. Nå kommer introen. Kaboom! It took some detective work, but the gang and I managed to track down where Rajan had gone into hiding. Somehow, he'd managed to transform a long-forgotten temple into the thriving center of his spice operation, and it's there where we'll find him. The jungle, too thick to drive through, forced us to walk the long distance to our target. We ran into a few problems along the way, but pushed on. For the temple was more than just Rajan's hideout. It was also home to the Clockwork Heart. A pump so strong and tireless, it could increase spice production tenfold. Good for Rajan, but awful for the rest of the world. Hope he's not counting on that heart too much, because tonight, it comes home with me. Sly Cooper and the gang in The Predator Awakes. Yes. Rovdyret våkner, som vi sier her i Østfold. Nå da. Ja, skal vi se om det skjer. Vi må selvfølgelig være Sly og undersøke litt, eller hva jeg skal si. Sånn som man alltid gjør i starten. Skal vi se, jeg skal bort dit. Ser det ut som... Wow! Denne banen husker jeg så veldig godt. Den neste banen som kommer til etter denne her, sånn. Altså episode 4 i Sly. Og for så vidt også episode 5. Det er de to kjedeligste jeg vet om. Så de gruer meg alltid til å spille, fordi de er rett og slett kjedelige. De er ikke direkte kjedelige, men de er ganske kjedelige i forhold til resten av spillet. Det er de verste som jeg vet om. Men hva skjer nå? Snik deg inn i tempelet og ta fotoer. Det er jo sånn vi alltid gjør. Vi tar alltid bilder. Det er en hidden passage der, ja. Altså en hemmelig inngang der, sånn, som vi kan komme oss inn. Oi, skal vi se, kameraet var litt sånn rart der. Som vi kan komme oss inn. Oi, det er rett her borte. Det er rett og rett. Her bak fossen der. Oi, hopp, hopp. Der under. Det er veldig hemmelig, altså, det der. Det er så hemmelig, liksom. Det er bare å dra igjen spak, så er det inne. Ja, det er gjennomført, da. Du skal være ganske god i parkour, da, hvis du skal klare å komme deg opp her. Yes, nå skal vi komme oss på toppen av... Oi! Shit, der var du, ja. Dumme vakter der har ikke sjans mot meg, vet du. Flammesluker og... Jeg synes heller det skulle vært maursluker her, for helt ærlig. Men de er mer koselige enn flammeslukerne. Skal vi slåss, eller? Jeg trenger egentlig ikke å slåss med den, eller du kan egentlig bare stikke av. Så vi bare skal gjøre det. Hvor skal vi nå? Skal vi i det hele tatt ned her? Åja, vi skal på den, selvfølgelig. Of course we should. Ok, nei, nå må jeg gå på den andre. Når du er for treig. Sånn er det å være Ludvig iblant, du er for treig, liksom. Det, oi, skal vi se, hvor skal vi opp nå? Vi skal ikke opp der, vel? Det er vel starten.
litt sånn forvirret på hvor vi skal hen. Kanskje det er rundt her. Jeg husker egentlig ikke helt hvor vi skal nå. Det er en stund siden jeg har spilt Sly, som dere sikkert legger merke til. Kanskje vi skal komme oss opp på de her i stedet, og ikke ned på her. Det er fullt mulig. Så da slakter vi bare han her. Ta han stille. Og selvfølgelig skulle ikke ned der i det tatt. Skal det selvfølgelig... Oi! Selvfølgelig bort her. Han hadde noe verdifullt i lomma si. Det setter jeg pris på å få tak i, vet du. Få det som er i lomma di, ja. En sølvring, ja. Det er jo greit å ha. Sølvringen... Jeg skal bare sjekke sånn. Jeg måtte bare ta opp recordingsprogrammet mitt i bakgrunn. Litt sånn... Men ja, vi skal opp der, selvfølgelig. Det husker jeg nå. Det er så fancy, bare står her. Shit, det var ikke meningen oppe der. Nå har jeg vel sikkert blitt sett, da. Nei, han ser meg ikke noe lenger. Ok. Kom igjen, Kogram. Oi. Noen av lianene rundt her er veldig glatte. Hopp og trykk på firkant for en ride. Eller for en tur. Å, du kan snu deg rundt. Så fett. Yeah, ok. Da løper vi inn her, da. Da er vi vel der hvor vi skal ta bildene. Yes, det er vi. Der er faktisk Clockwork hjerte. Halve hjertet er der, og halve hjertet er på staven hans, som dere sikkert ser. Han har halve hjertet der fordi det er skikkelig OP-shit, alt jeg på å si. Og så er det inngangen. Så ja, da har vi vel alt som vi trenger for å, holdt på å si, rane en bank, eller... Rane en Raijan for et hjerte. Men det er vel bedre at jeg har hjerte enn at han har hjerte, er ikke det? Det synes i hvert fall jeg. Og du kunne se Murray og Sly i vinduet. The Clockwork Heart is under some steep security. Heck, Rajan is carrying half of it at all times. Forget it the goods, I'll need to gather some more information. Sly will plant a bug in Rajan's office, while I lift the spice operation blueprints off the Spice Lord while he makes his rounds. Unfortunately, while we're collecting intelligence on him, he'll be collecting data on us with an elephant-driven satellite array. Take it out, or he'll be able to intercept all of our communications. Ja, det hørtes jo litt skummelt ut og litt fett ut på en gang. Nå kan vi faktisk være alle sammen. Jeg tror vi bare skal bli Murray, ja. Siden jeg synes at oppdraget hans som regel er litt kule. Men han hadde vel ingen oppdrag? Han det da? Den var høyt opp i lufta. Nei, men da blir vi... Da blir vi Sly da, rett og slett. For Bentley sin oppdrag inneholder som regel hacking og sånn. Men det er egentlig litt fancy det også. Jeg synes egentlig alle oppdraget her er veldig kule, altså jeg har egentlig ikke noe imot å gjøre noen av de. Men hvor skulle vi stå det? Wow, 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 nå ser jeg jo ikke en dritt da. Wow, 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 2-1 er fekt! Veldig fekt. Åh, bru, det er hvertfall fekt med bru. Hopp, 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 ja, nice. Jeg tror vi ikke skulle opp hit, men... Jeg vil låte, og der skal vi. Men da er det vel bare til å gå opp her og skli ned der, er ikke det da? Hvordan skal man komme seg dit? Sånn helt seriøst. Man må hoppe herfra, må man ikke det? Ok, vi tar sjansen. Vi kan ikke hoppe nå da. Nå! Åja. Ok, jeg må opp i det. Oi. Shit, jeg må opp i det treet der. Det kan jeg vel lett klare.
tror jeg. Da må jeg opp der. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal komme opp der, men det finner vi sikkert fort ut av. Det skal ikke være så supervanskelig det da. Det er vanskelig med slag her å klare å komme seg til oppdraget, vet du. Nei, det er ikke kødd engang enig. Hvor var det treet nå? Var det treet der? Men nå klatter jeg bare opp i det samme fyrtårnet som jeg gjorde i sted. Det kan jeg ikke ha nå. Treffer jeg det treet? Nei, jeg gjør ikke det, vet du. Jeg husker ikke hva som har kommet seg opp der. Åja, selvfølgelig. I'm a bit stupid. Really stupid. I can see that now. Så nå kommer vi oss ikke videre opp her, nei. Jeg vil bare ta ut om vakten, så han slipper å være veien fra oss. Men jeg må komme meg til det oppdraget, altså. Det burde jeg. Åh, her kan man jo... Kan man bare klatre opp her da, eller? Det kan man ikke, nei. Her kan man selvfølgelig klatre opp. Det er for så vidt et oppdrag der borte også, men... Nå har jeg slitt hele episoden med å komme opp her, da skal jeg klare det også. Jeg vil egentlig ha noen flasker der også. Så da må jeg vente til han kommer ned igjen. Sånn! Da er vi her. Er ikke det her det dritvanskelige oppdraget? Det tror jeg. Det med den billa der. Jo, ja, det er den. Den er ikke lett, den der. Men jeg husker ikke helt hvordan det var. Jeg skulle plante den inn på kontoret hans, eller hva det var. If you can carry it into Rajan's office, its wings will transmit local sound waves at a frequency I can monitor. Let me get this straight. We're gonna bug Rajan's office with a bug? It is an elegant plan, I agree. Now pay attention. That water bug can only survive in stagnant pools. If kept out of water too long, it'll become unhappy and likely draw the attention of local guards. Looks like there's a few pools along the way to Rajan's office. A short swim every now and then should keep our little friend quiet. Yep. Da er det bare å komme seg til neste pool. Så raskt som bare mulig. Ellers dør vi. Eller vi kan bare ta en guess på å klare å komme oss opp. Fort som bare F, holdt jeg på å si. Det er den jeg liker å ta til. Den gamble-metoden. Jeg vet ikke helt om vi klarer det da. Å komme oss hele veien opp uten å bli skadet for mye. Tror jeg er litt vanskelig, men jeg har aldri prøvd på å bare rett opp. Jeg tror det skal gå, faktisk. Selv om vi nå... Hva heter det? Tar oppmerksomheten til alle vakter rundt omkring. Det blir jo selvfølgelig en liten utfordring i hvert fall, da. Hvis ikke en veldig stor en. Ok, så vi gjør sånn, ja. Nå fikk vi nå faktisk hele veien hit. Det er jo ikke dårlig bare det. Nei, så døde jeg da. Hadde ikke fulgt med liv, vet du, fra starten av. Det var det som gjorde det. Teit! Nei, det var ikke teit, men det var litt teit. Vi prøver igjen. Vi skal bare rett bort her, vet du. Jeg skal klare det nå. Domming, domming. Du er hvertfall dum, din store, stygge nesehorn. Din store nesehorn, ja, det var bra grammatikk, Ludvig. Takk. Ok, vi er rett bort der nå. Nå er vi jo kind of på den letteste delen av oppdraget. Skjørt, ikke kast på meg. Det er utrolig slemt, altså. Ok, vi gjemmer oss her litt. Der ble vi oppdaget, ja. Der skjer. Da tar vi med oss
de lille insekter videre. Vet ikke hva slags insekter her var, men det var et sjeldent etter noe sånt. Så vi skal opp der. Skal vi opp der til og med? Ja, det stemmer. Jeg tror jeg burde... Neida, her inne er det ikke så mange vakter, tror jeg. Eller... Oi, shit. Her er det laser. Plasserer den der vi. I'm a genius. Veldig smart. Jeg synes han er veldig smart. Men jeg tror vi skal avslutte episode 10 her. Husk å trykke på liker alle sammen. Hvis alle trykker på liker, så får vi sikkert mange likes. Skal vi se om vi klarer å få 10. Det hadde vært veldig kult å få 10 likes på en video. Det er liksom målet mitt nå. Oi, skal vi se. Sånn. Yes, husk å trykke like, folkens. Vi prøver på 10. Så snakkes vi i neste episode. Ha det bra.